Vi var med på band battle, og det gikk helt grusomt. Vi trodde vi var level 1000, men nå er vi level 0. Og jeg fikk i hvert fall ikke imponert Mathilde. Men så lagde AJ en versjon av låta vår, som høres helt boyband ut. Jeg kan se for meg søsteren min stå og danse og klikke til det her. Som boyband som Mathilde hadde digga. Kan du sende meg sangen, eller? Ja. Og så la jeg den ut på nettet uten at de andre visste det. Nå håper jeg bare at Mathilde hører den. Kom igjen, dumme reklame. Liam var en helt vanlig gutt, men han hadde en drøm. I sitt eget hjemmestudio har han skapt et musikalsk univers han gjerne vil dele med deg. Kom igjen da, la meg skrive. Liam. Jeg er Liam. Gå inn og hør min nye singel. Slåss for kjærligheten. Dø for vennskapet. Vi ses. Liam. Hei, Emil. Hei. Hallo, gutta. Vi må ha ham tilbake på laget. Han er god med AK-en. Jeg skal sende mail og si at ruteren er ødelagt. Det skjønner han sikkert. Ja. Ok. Skje med dere. Er det noen som har sagt noe? Nei. Nei. Hva med deg? Og hva med Instagram? Nei, jeg skjønner det ikke. Vi dumma oss jo sinnssykt ut. Men det er ingen som har sagt noe. Altså, folk glemmer ikke sånn helt uten videre. Sten og Markus er ute etter oss. De husker det. De glemmer aldri. Ja, ok. Men vet dere hva vi gjør, gutta? Vi går inn, setter oss i klasserommet, ok? Vi setter oss sammen, tier stille. Og så om et par uker har folk glemt hele greia. Ja, kanskje det faktisk ikke blir så ille. Jeg synes vi bare skal gå inn. Ja, folk legger uansett aldri merke til oss. Så hvorfor skulle de gjøre noe? Der er vi skolens nye boyband. Ok, ok, de kommer nå. Hei, gutta. Vent litt med å gå inn i klasserommet. Fordi vi vet at vi av og til er litt uenige. Men vi synes dere var kjempeflinke. Ja. Flinke. Konserten. Ja, vi vant selvfølgelig, men dere var kjempegode motstandere. Ja, og vi fant faktisk det banneret her, som noen av fansen deres hadde lagd til bandkonkurransen. Så seriøst, har vi fans? Ja, her. Det er deres. Ja. Hva står det? Kjellerklubben er et drittband. Så ble det et kjellerklubb-bilde på Insta, da. Hvorfor gjør dere det her? Dere har jo allerede vunnet. Sa Asma og Emil noe, eller? Jeg tror han sa at han savner koret sitt. Stasjonene som ble oppført i begynnelsen av århundre, men rundt 1933. Mathilde, fine Mathilde. Hva hører du på med dine fine ører? Men hun hører også på musikk. Hæ? Alle hører på musikk, jo. Hva er det de hører på? Hva? Alle hører på musikk. Hva så? Ja, er ikke det litt rart? Hysj! Mathilde. Sist jeg sjekka, var det ikke musikk i lesetimene? Nei, men det er liksom det nye boybandet som... Ja. Men nå er det ikke hør på boyband-teamet. Det er lesetimet. Alle hører på dem. Det er sant, det. De er helt nye og har en ganske kul, mystisk historie. For et par dager siden la de ut en sang på YouTube. Og nå har de telt megapopulær. De har over 100.000 views. Da synes jeg alle skal høre, da. Åh, enda et plastic boyband. Hvis det er så viktig, hvis det er viktig å lese til meg, så får vi høre på det. Alle sammen. Men, det er jo låta vår. Åh, den er bare så kul, den låta. Men det
er jo... Det er jo låta vår. Er den ikke kul? Det heter Bass Boys. Hun liker den. Bass Boys. Takk, jeg hørte det første gangen. Jeg er ikke helt dum. Du synger bra. Hun liker den. I virkeligheten er jeg jo bare nutuell. Utrolig fin låt. Ja, helt enig. Altså, Amal sendte den til meg, men jeg vet fortsatt ikke hvem som har lagd den. Jeg men... fikk den av Jonas. Jonas? Ja. De heter i hvert fall Bass Boys. De er ja, sikkert søte. Ja, de er kjempesøte. Det har blitt en kjempehit. Ja. Den har tatt helt av. Nå har vi faktisk blitt et boyband. Som heter Bass Boys. Ja, men det var bare kødd. Låta også. Men hvem er det som har lagt den ut? Det var meg. Hva er det du tenker med? Unnskyld da. Nei, Oliver, du er genial. Hele skolen digger den. AJ, vis dem. Ja, akkurat nå har den nye YouTube-kanalen. 22.100 subs. Ja, og sangen har 100.000 views. Vi må fortelle hele skolen at det var vår hit. Da blir vi superpopulære. Og Markus og Sten blir ingenting. Det er levertusene. Sammen er vi uovervinnelige. Bombe på B. Nei, nei, nei. Glem det. Jeg er ferdig med det her. Hallo, det blir bare enda en ting å bli mobba for. Hva mener du? Du kan ikke si nei til bomba, Pepe. Ja, men det skjer jo hver gang. Astma-Emil, anstalt-Emil, asfalt-Emil. Altså, jeg gidder ikke mer. Emil, vi er klar over at det gikk litt dårlig sist, men... Litt dårlig? Det gikk helt på trynet, er du helt? Jeg gidder ikke det her. Emil har blitt skikkelig divas. Skal jeg hente ham? Nei, nei, nei. Emil kommer nok tilbake. Men for at alle skal vite at vi er Bass Boys, blir vi nødt til å gjøre noe forarbeid, ok? Jeg har en plan. Dere må bare gjøre som jeg sier. Og fra neste time kommer hele skolen til å vite at det er vi som er Bass Boys, og at det er vår hit. Ok? Ja. Og da kan jeg imponere Mathilde. Ja, vi skulle egentlig ha tekstanalyse, men Mikkel har insistert på å få si noe veldig viktig. Så Mikkel, vær så god. Jeg kan se noe. Der i det fjerne, det fjerne. Hei. Du er skapt for meg. Riv ut mitt hjerte, riv mitt hjerte. Kort fortalt kan jeg alt, CSGO til GTA, jeg er gamer. Nå holder det. Vi har time nå. Det er ikke bandøving, det er ikke konsert her nå. Vi skal lære noe. Men vi er jo Bass Boys. Hæ? Jeg, Oliver, Emil og AJ, det er vi som er Bass Boys. Det er ikke noe le av. Jeg tuller ikke. Hør nå her, det er sant. Det er vår låt. Ja, Mikkel snakker sant. Det er vi som er Bass Boys. Oliver, Emil, si det da. Jo, det er helt sant. Vi er jo en blås, jo. Slutt med det der. Vi har teamet, og i teamet er vi stille. Ok? Men Bass Boys, Emil, syng sangen. Bevis det. Ja, Emil, syng sangen. Takk, det holder Mikkel. Ut. Jeg gidder ikke å se på deg mer. Ut med deg. Ut! Men det er vi fire som er Bass Boys. Da kan jeg gå ut alle fire. Ut med deg. Alle fire, kom igjen nå. Ut! Husk astmasprayen da, Emil. Takk for nå.
Det var det jeg sa. Hvorfor går det alltid så dårlig for meg? Hun kommer aldri til å bli interessert i meg. Jeg kommer til å være upopulær resten av livet. Hva gjør du? Jeg leser kommentarene på låta vår. Hva skriver de? For eksempel Anna 783 skriver megakul sang. Jeg elsker dere, Bass Boys. Det er en som heter Rico Lacour. Han skriver: kjære Bass Boys, jeg er kjempefan av musikken deres og vil veldig gjerne få tak i dere. Med min hjelp kan dere bli superstjerner. Dere kan kontakte meg på telefonnummer. Hei! Finn ut hvem han er! Rico Lacour. Mann bak selskapet Superstar. Han skaper morgendagens idoler i dag. Hei, hva driver du med? Jeg bare ringer ham. Fett. Nei, nei, du kan ikke det. Vi kan jo ingenting om sånn. Tenk om han tilbyr seg en kontrakt. Sånn skjer sikkert bare én gang i livet. Vi kan bli så rike at vi kan ansette Markus og Sten som tjenere. Det hadde vært kult, da. Yeah. Hallo, det er Rico Lacour. Hei, du snakker med Mikkel? Ja. Du har skrevet til meg og vennene. Du har skrevet til Bass Boys. Stemmer det! Altså, jeg er kjempefan av musikken deres. Takk, takk. Vi har jobbet ganske lenge med den. Nemlig, Mikkel. Jeg vil veldig, og da mener jeg veldig gjerne avtale et møte med dere. Jeg går ut ifra at dere har en manager jeg kan kontakte. Ja, det er klart vi har manager. Han er utrolig flink til å manage. Hva er manager? Hva sier dere til å møtes i morgen? Jeg kan komme innom, og så kan vi diskutere kontrakten. Så du vil signe oss, eller? Altså, dere lager mer musikk for meg, og jeg gjør dere veldig, veldig rik. Altså, den type kontrakt. Fett! Dere spiller instrumentene selv, ikke sant? Ja, vi kan spille gitar, keyboard... Triangel. Wow, det høres jo helt topp ut. Hvor bor dere egentlig? Hvor vi bor? Dere bor vel på hotell? Ja... Jo da, vi bor på hotell. Hva gjør han? Og hvordan hotell da? La meg hete Plaza, eller Tivoli. Nei, nå har jeg det. Dere bor på Grang. Vi bor på... Tivoli Hotel. Ja, i luksussuiten. Ja, så klart gjør dere det. Ja. Hva gjør han? Altså, vi kan ingenting om det her. Nei, vi aner ikke noe om det. Perfekt. Jeg gleder meg til å møte morgendagens nye stjerne. Snakes on the plane. Vi bor jo ikke på hotell. Nei, og vi har heller ikke noen manager. Hva var det manager var igjen? Det finner vi sikkert ut. Det er jo bare nå. Du er level 1000. Så låta vår ble en gigahit. Men det er ingen som tror på at det er vi som har laget den. Men hvis vi kan lure denne Rico til å tro at vi er et ordentlig band, så kanskje han signer oss og gir ut musikken vår. Da kommer alle til å skjønne at det er vi som er Bass Boys. Også Mathilde. Sangen, dere er Bass Boys! Vent med å si det til alle til vi har skrevet henne. Det er uansett ingen som kommer til å tro meg før dere får en makeover. Hva er galt med klærne våre? Man blir ikke et boyband før man har de riktige klærne. Gutta, la meg presentere vår nye manager.